Hei, og velkommen til kveldens konsert. Vi skal spille tre stykker for dere i kveld. Vi starter med Ravels sonate for fiolin og cello i fire satser. Og da skal Yegor spille et stykke fra Faurés Pelléas et Mélisande i sin egen arrangement. Og vi avslutter med Chopin Polonaise Brilliant for cello og piano. Og vi er så takknemlige for at dere er med, og god fornøyelse.
Thank you.
Thank you.
Thank you.